Veldig bra. Da har vi en sak igjen på dagsorden i dag, og det er leveranse av scenarioanalyse Nordhordland Alver. Nå kan det virke som at det er litt grann forvirring rundt hva som var tanken bak denne saken, så jeg skal bare gi en sånn kort innledning her. Som dere kjenner til, så er jo den scenarioanalysen lagt fram. Den var jo da initiert opprinnelig av Nordhordland Næringslag og Alver kommune, som spilte dette inn til fylket. Fylket lagde sin analyse, og så kom vi da på en måte med et vedlegg eller et tillegg til den som omhandler Nordhordland spesielt. Og dette ble jo framlagt nå for noen uker siden og har vært tatt opp i ulike fora, blant annet her i næringsutvalget før. Så var det sånn at i denne rapporten så lå det noen anbefalinger. Og noen av de anbefalingene fordrer at man tar tak i de ved å begynne å drøfte de på ulike plan. Så nå i forrige uke så hadde regionrådet denne her analysen framlagt og var med som gjest der. Og der begynte man ikke for så vidt å drøfte så mye anbefalingene, men litt grann hvordan en skulle arbeide med dette videre. Og vedtaket som regionrådet gjorde var at en ønsket å sette ned en arbeidsgruppe med representanter fra Alver kommune, både politisk og administrativt, næringslaget, IUV og administrasjonen da til regionrådet, som på en måte skulle se videre på det i regionperspektivet. Og så når vi da drøfter dette her for så vidt i kontaktutvalget vårt som vi har med næringslivet, og når vi forberedte dette møtet og så videre, så tenkte jeg at det kunne være fornuftig at utvalget her tar saken opp og rett og slett begynner å drøfte litt noen av disse punktene som da er kommet som anbefalingene i analysen. Og da er det kanskje spesielt dette med rolleavklaringer som ligger i analysen, som var tatt opp sist når vi fikk det framlagt. Sånn at vi nå begynner å sette litt prosess på dette, for dette må ikke være en rapport som blir framlagt og så gjør vi ingenting med det. Så det handler egentlig litt om å plukke opp igjen ballen etter at den ble framlagt, og så får vi se litt hvor vi havner og hvilken vei vi går. Men jeg synes det var riktig å sette det på dagsorden. Og så kan vi starte der, og så kan det hende vi ser at vi må skru det til i en annen retning, eller at det er spesielle tema eller prosesser vi bør ta tak i. Det er bakgrunnen for at saken står her nå i dag. Så det er først og fremst en drøftingssak der vi kan begynne å tenke litt høyt sammen utifra analysen sånn som den ble framlagt, og de anbefalingene som da lå der, og hvordan vi tenker at det går an å starte med det da. Så det som ligger nå i selve sakspapirene, hvis jeg finner det igjen her i disse filene som er åpne, skal vi se, tilleggsinnkallinger. Så står det at saken skal til innstilling i utvalg for næringsutvikling og drift, og at den skal avgjøres i kommunestyret 6. mai. Og her må jeg innrømme at jeg er litt usikker på hvordan en har tenkt i administrasjonen. Jeg vet ikke om du har noe å legge til her, Tove. Nå er jo dessverre ikke Hogne her i dag, men det kan hende dere har drøftet dette. Jeg kjenner ikke til noe drøfting her. Ikke noe å informere om. Foreslår jeg at vi begynner sånn som i hvert fall vi hadde tenkt, og så får vi vurdere om vi skal hekte på igjen noe i neste uke. Det har vi også full anledning til hvis vi ønsker det, eller på et senere tidspunkt. Nå har jeg, det var jo et vedlegg til tilleggsinnkallinger med forskjellige slides, og der er det jo blant annet da disse anbefalingene. Så jeg kan jo kanskje dele skjerm, så kan vi ta deg opp. Ser dere den nå? Her er jo da noen av disse anbefalingene som er framlagt. Om at regionen vår må sikre en god posisjonering. Infrastrukturen må være klar. Det må være en helhet i det, sånn at man kan forholde seg til det på en enkel måte som et one-stop-shop. Det å utvikle klyngene, både når det gjelder kapital og kompetanse, og dette med tydelige roller og ansvarsfordeling. Og hvis vi da går videre til den sliden som handler om roller og ansvarsfordeling, så var jo dette den anbefalingen som var lagt fram
fra EU i rapporten. Jeg vet ikke om dere har dette her oppe nå selv. Vi prøver å følge med både i kommune-TV og på Teams også, og deler dette her. Da ser jeg at Mabel Johansen har tegnet seg. Vær så god, Mabel. Ja, det var nå før du begynte på det her siste dokumentet, men det jeg lurte litt på, det var jo det som du var inne om, det notatet her. På siste punkt her ifra, det var under dette med vurderingen, ja. Så står det, da er det et punkt om dette her med tydeligere roller og ansvarsdeling, det som du sa at det har vært diskutert i regionrådet. Men jeg lurte på hva, om regionrådet kom fram til noe der, fordi at altså, regionrådet er jo kommuneovergripende. Det er jo flere kommuner som er med der, og det er jo også det her industrisamarbeidet. Da har vi jo fått brettet ut at dette her går jo over alle kommunene her. Og hvis, sånn som jeg forstår det, så er jo regionrådet består jo av politisk og administrativ ledelse i alle de kommunene. Og i den grad en skal diskutere og legge en strategi, så er det jo der i regionrådet, spesielt de diskusjonene hører hjemme. Men hva sa regionrådet om akkurat dette her arbeidet her? Nei, regionrådet gikk ikke inn i diskusjonen om arbeidet. Det som var gjort i regionrådet var jo at scenarioanalysen ble framlagt, og så hadde en jo på en måte litt perspektiv og innspill på selve analysen. Men så bestemte en da at en skal sette ned en arbeidsgruppe som skal se på hvordan en skal ta det videre fra regionrådets side. Men nå er det jo ikke sånn at dette som er foreslått i analysen her er jo ikke noe vedtekt av noen plass. Dette er jo en anbefaling i rapporten som må drøftes, og som vi må forholde oss til både som kommune, som regionråd og næringslag og industriutvikling vest, og alle må jo forholde seg til dette som en anbefaling. Så tanken nå var jo egentlig bare å ta en liten runde på det da, fra vårt perspektiv, der vi står som en del av Alver kommune. Ja, takk. Vær så god, Øyvind. Ja, det er jo en svær sak dette her, og kanskje ofte så kan det være, og vi har i hvert fall begynt å diskutere dette her, det er i hvert fall helt sikkert. Og spørsmålet er jo om en del av diskusjonen behandler om hvilken prosess man skal lage for å få involvert de ulike på rett tid, på rett måte, så gjør at vi kan ende opp med handlinger og aktiviteter, og spørsmålet er hvem skal i tilfelle ta lid i en sånn prosess. For dette her er det jo ulike aktører som har ulike roller, og kanskje hvis det finnes noe overgripende her, så er det kanskje regionrådet som kanskje er det. Og dette blir jo på en måte et utviklingsprosjekt som på en måte griper utover alt annet man har gjort før. Så det er liksom ikke noe man kan se tilbake på og se at dette har vi gjort før, eller dette har, det kan godt hende andre kommuner har gjort noe sånt før, men vi står litt på sånn upløyd mark egentlig, og sannsynligheten for at sånne prosjekter strander er ganske stor når vi ser på hvor mange som har en aksje i dette her, på en måte. Så hvis man klarer å finne en vei å gå sammen med alle disse aktørene som gjør at de får delta og sånn, så er kanskje det beste. Og jeg har ikke svaret på hvordan det skal se ut, men å diskutere det er i hvert fall en bra start, for å si det sånn. Da må jeg tegne meg selv. Der er jo eksempel, altså dette kan man se fra veldig mange forskjellige vinkler. Klart, næringsutviklingen og industribehov og andre næringsbehov, det kjenner jo på en måte ikke kommunegrensene. Der er det jo andre ting som gjerne styrer, alt ifra plassering og infrastruktur og råvarer og hva det nå skal være, avhengig av bransjer og sånt.
Og det er jo akkurat det vi ser her også, sant? At det blir jo pekt veldig tydelig i scenarioanalysen på for eksempel Fensfjordbassenget, som et vesentlig område for regionen. Og så er det jo også andre deler av regionen som ikke er knyttet til Fensfjordbassenget, som også vil være koblet opp mot det, og som vil ha andre interesser. Så det er jo som du sier, det er mange som har aksjer i dette her bildet. Hvis en ser til enkelte andre plasser som har kanskje litt, tilsvarende eller lignende situasjoner, så har du noen ulike konstellasjoner. For eksempel har du området med Stavanger, Sandnes region, der en har fått til et godt samarbeid. Så har du sånn som Øygarden, som på en måte har alt sitt innenfor en kommune, og ikke har nødvendigvis samme problemstillingen med kommunegrensene innenfor det området, i hvert fall for mye av det de har av næring og næringsutvikling. Og så er jo spørsmålet, hva tror vi på? For nå er vi i hvert fall, sånn som jeg leser denne analysen, så er jeg veldig klar i anbefalingen på at vi må stå samlet, vi må ha tydelig strategi og fokus, vi må være spisset. Vi kan ikke på en måte prøve å skuffe i full bredde hele veien, for da får vi ingen posisjon utenfor regionene, både nasjonalt og internasjonalt. Og for å få det til, så er jo spørsmålet da om hvordan en skal rigge seg for å få det til. Og det er jo kanskje litt der det starter, så det var det den anbefalingen som nå står på skjermen er et forsøk på fra konsulentselskapet, da, at en har en klar rollefordeling mellom det. Men selv i det bildet der, om en skulle gå for det bildet der, så er ikke alle svarene gitt med det. For da er det på en måte, ja, hva betyr et regionalt nivå? Er det regionrådet, eller er det noe annet på et regionalt nivå? Og hva betyr det på de forskjellige nivåene, og hvordan skal samhandlingen mellom de værer. Så det er veldig mange spørsmål her som en må ta tak i. Jeg tror at personlig så har jeg en oppfatning av at det kan være en veldig god start å starte på det regionale nivået, men kanskje at en må ha en litt annen form på det enn det dagens regionråd har vært. Ikke i formaliteter nødvendigvis, men i forhold til å kunne ha fokus på dette viktige arbeidet, litt sånn faglig eller fra næringsutviklingsvinkel, nå, hvis det går an å si det sånn. Så jeg var veldig glad for det vedtaket som regionrådet gjorde om å sette ned en sånn arbeidsgruppe. Jeg tenker det er en god start. Og så er det på en måte litt, i Alve har vi valgt å ha et eget næringsutvalg. Og det er jo en grunn for at vi valgte det. Det er ingen av de andre kommunene i regionen som har det. Så spørsmålet er hva tenker og syns vi om denne rolleavklaringen og rollefordelingen da? Jeg har forsøkt å lage noen punkt som en slags oppsummering eller høring, eller hva man skal kalle det for, som jeg kan lese opp, så kan vi gjerne diskutere. Det er ikke sikkert det er sånn det skal se ut, men for å komme med noen innspill til den videre debatten, så tenker jeg det er fruktbart at vi løfter det som næringsutvalg i Alver. For det er jo ingen tvil om at vi er en stor og viktig motor i det regionale samarbeidet også. Så det som jeg har da skrevet ned her er følgende. Med bakgrunn i anbefalingene i scenarioanalysen for Nordhordland-Alver vil utvalg for næringsutvikling og drift i Alver kommune peke på følgende. 1. Alver og Nordhordland må ha et høyt fokus på næringsutvikling i regionen, mellom annet med tanke på arbeidsplassutvikling i området. 2. Regional satsing på næringsutvikling må ha Fensfjordbassenget som hovedmotor. 3. Det må arbeides på alle nivåer med å følge anbefalingene fra scenarioanalysen. 4. Regionen må arbeide med merkevareposisjonering og markedsføring av Nordhordland som attraktiv næringsregion i tråd med anbefalingene. 5. Når det gjelder rolleavklaring mellom regionalt nivå, kommunalt nivå, industriutviklingsselskap og næringslivet generelt, mener utvalget dette er en god anbefaling. Utvalget ønsker at den på regionalt nivå etablerer et eget organ som har fokus på strategisk posisjonering, vertskapsattraktivitet og storskalafordeler for næringsutvikling. Et slikt organ bør ha representasjon fra folkevalgtside, regional kommunal administrasjon, næringsutviklere og næringslag. Dette organet må samhandle med alle de ulike nivåer fra anbefalingene i rapporten. Og punkt 6. Regionen bør sette seg konkrete mål for de kommende årene, og et slikt organ som er nevnt over bør mellom annet få i oppgave å arbeide med dette. Det var bare et forsøk på å oppsummere et eller annet som kan være noen innspill fra oss som utvalg og inn i den videre prosessen, hvis vi ønsker det. Altså finnes det helt sikkert mange måter vi kan gå videre inn i dette på. Da er det replikk til Øyvind, vær så god.
Ja, jeg synes det var et godt innspill der, Stian. Det du på en måte da tenker deg at du på en måte sier det at disse ulike aksjonærene, om vi skal bruke det uttrykket, de deltar i et fora da, som på en måte løfter dette her, eller en slags, ja, om det er et selskap eller om det er en slags del av, ja, noe med en slags en regional status da, som på en måte kan dra lasse og sørge for at de får til samhandling mellom denne gjengen her, og at de da får et ganske tydelig mandat da, til å så drive gjennom disse her aktivitetene som du på en måte lister til, alt fra attraktivitet til rollefordeling og ansvarsavgrensning og så videre og så videre. Så det kan godt hende at det er en farbar vei egentlig for å sikre at du får til dette her på et vis. Sant? Så jeg tror ikke det nødvendigvis var et dårlig innspill det også. Ja. Ta en liten svareplikk på det. Det var, ja, det var langs de linjene jeg tenkte det. Og så er jo det på en måte noen oppgaver som vi ikke, uansett hvordan vi vil det, kan gjøre noe med. Sant? Og det kommer jo tydelig fram i denne rolleavklaringen også. Regulering og sånne ting er jo et kommunalt ansvar. Forvaltning er jo et kommunalt ansvar, så det må jo på en måte ligge der. Og samtidig er det også klart og tydelig hva som er et næringslag sin oppgave og en industriutviklingsselskap sin oppgave. Men det som den modellen viser, sånn som man er lagt fram i rapporten, er jo en veldig sånn klar og tydelighet på at regionen må stå sammen om strategi og fokus. Og det er kanskje der den største X-faktoren ligger i forhold til om vi skal lykkes eller ikke som region. For mange av disse andre oppgavene må vi ha, og må vi påta oss uansett. Så det var der jeg tenkte kanskje at vi kunne gi en uttale i den retning da. Da er det Mabel, vær så god. Ja, nå ba jo jeg om ordet før du snakket, sånn at jeg kan jo bare si det at, eller før du kom med ditt forslag da. Så, men jeg støtter det forslaget som du kom med nå, Stian. Og så bare si det, dette her med hva en bør ha fokus på. Jeg mener at det er kjempeviktig for oss å ha fokus på dette med kompetanse. Fordi at du kommer ingen vei hvis ikke vi klarer den der kompetanseløftet i regionen. Takk. Beklager, nå driver jeg og surrer litt mellom programmene mine her. Det var litt for mange ting åpne. Det var replikk til Øyvind, vær så god. Ja da, jeg tror vel kanskje at det er for så vidt enig med at kompetanse er viktig, sant? Men ofte så, når vi skal begynne på dette her, så må vi jo sørge for at vi har det i en form og en prosess som gjør at vi får med oss de vi må ha med, og så blir helt sikkert kompetanse en del av denne kaka og denne cocktailen her på et eller annet tidspunkt. Men hvis vi er avhengig av å begynne noenlunde i rett ende her, skal vi få dette her til. Og så jeg støtter jo forslaget absolutt, og så er jo dette her absolutt en ting som er mye enklere sagt enn gjort. Det er det ingen tvil om. Ja. Skal du svare replikk, Mabel? Nei da. Helt greit, ja. Jeg er helt enig i det som er sagt. Altså. Det er jo veldig komplekst dette her. Altså. Det som er litt uklart for meg nå, og nå vet ikke jeg om det er noen i administrasjonen som har et bilde av dette, men det står altså i saken at dette skal vi innstille til kommunestyret. Hvis det er riktig saksgang her, så ser jeg for meg at det vi nå snakker om, hvis vi skal ha det som en, på en måte uttale herfra da, så må det være som et tilleggsforslag til det som administrasjonen har inne som sitt forslag, og så må det være i stand for, sånn som jeg leste, at det er utvalget som vil peke på det, så må det være kommunestyret som vil peke på det, fordi det er en innstilling til kommunestyret. Kan noen i administrasjonen svare meg på om det er rett forstått saksgang tenkt her?
Tove, har du noen tanker om dette? Nei, jeg kan ikke svare på dette tidspunktet på spørsmålet ditt. Det må du komme tilbake. Arthur, bare du om ordet. Nei, det høres jo logisk ut at det er sånn som du sier, men uten at jeg... Det er sånn det er meldt opp i hvert fall for saksbehandler. Ja. Nå antar jeg vi må forutsette at det er sånn saksgangen er tenkt. Ja. Da skal jeg ta dette forslaget og legge inn i portalen med den ordlyden, sånn at det passer inn da, i det. Ikke bære over med meg her. Nå skal det være lagt inn. Andre som ønsker innspill, kommentarer her? Ja, hvis det er bra til det. Vær så god, Yngve. Ja, det var bare et innspill, egentlig et forslag eller en idé da. Kompetansen er jo veldig viktig, og hvordan hadde det vært på sikt og prøvd å få mer skoler i Alver eller i regionen? Jeg tenkte på høgskoler da, innenfor både olje og gass og egentlig grønn utvikling. Om det kan være noe å rette søkelyset på en sånn vinkling. Det vil i hvert fall ha sikret oss kompetanse i fremtiden. Takk. Vær så god, Liv. Ja, jeg har problemer med å komme fra den ene skjermen til den andre her. Men jeg tenker jo mye mer smått enn det så mye er her. Så jeg vet jo at mange som kommunesenter, de har jo merket en nedgang i omsetning for næringslivet der og sånn. For det at det er mange stillinger som har flyttet fra rådhuset der og så blitt sentralisert. Så, og disse her tiderne, koronatider, det har jo lært oss at det går helt bra å jobbe fra hjemmekontor, men en har jo veldig stort utbytte av å ha en slags kollegafellesskap uansett. Så det jeg kunne tenke meg at vi så på om det var mulig å bruke rådhuset på mange av de kontorene som ikke Alver kommune har brukt for, til å lage utleie av kontor til hjemmekontor, så du slapp reisen eller næringsklyngen. Hva så snakket du om tidligere, at industriutvikling best, at de hadde mangel på lokale. Går det an å lage en slags næringshage eller noe sånt ut på mange rag og få spredd ting litt? Takk. Du mangler lyd, Stian. Takk for det. Det må jo skje en eller annen gang iblant. nei, jeg skal si at jeg synes det er veldig bra å få bare kaste inn sånne innspill og tanker nå. Så det er en god plass å begynne. Vi snakker om både kompetanse og om muligheter rundt omkring i regionen og alle disse tingene. Jeg tenker at det skal vi fortsette med, og så tenker jeg samtidig at i den enden vi må starte i nå er veldig sånn overordnet, nemlig på en måte få definert litt sånn prosess, sånn som du var inne på, Øyvind, med ikke akkurat hva vi skal jobbe med, men at vi skal jobbe med strategi. Og når vi skal jobbe med strategi, så må vi ta fram alle disse temaene og tenke over hvordan vi skal
håndtere dette med kompetanse og alle disse tingene. Men jeg tror det er et løp som må gås her. Det er nok mye modning og mye tenkning og gode innspill og mange aktører og kloke hoder som må få være med i en sånn prosess. Så la oss bare fortsette å ta opp de ideene og innspillene og sånt, og så tenker jeg kanskje at i uttalen nå, i denne omgang, så kan vi la det ligge litt og modnes litt i forhold til hvordan vi plukker de opp i prosessen, hvis det gir mening. Det er bare et lite innspill her. Da var det Øyvind, vær så god. Ja, jeg leste litt på forslaget ditt, og synes det i hovedsak er bra. Det er bare lurt på om, når du tenker på dette organet som er her, har vi tenkt noe, er det et kommunal regi, eller er det en slags, se på representasjon her, er det noe vi skal vi være tydeligere på om dette skal være et hva tenker du om det, holdt jeg på å si, Stian? I utgangspunktet her var egentlig å være såpass både tydelig og lite tydelig at det kan løftes videre i debatten. Altså det, litt med at det, sånn, nå har regionrådet sett ned arbeidsgrupper som har en form for representasjon. Ja. Det, hvis vi vedtar dette her nå, så på en måte støtter vi egentlig litt det som regionrådet har gjort og peker litt i samme retning. Og det har betydning, tenker jeg, for prosessen hvis Alver kommune gjør det. Og peker i den retningen som regionen gjør. Og så kommer jeg jo komme tilbake til hva det skal bety i praksis. Da. Jeg antar at det er sånn arbeidsgrupper for regionrådet, for eksempel, vil vel komme tilbake til regionrådet med en anbefaling til hvordan dette kan gjøres mer permanent. Så det var vel egentlig bare mer et forsøk på å peke litt i en retning enn å sitte med alle svarene. Ja. Underprinnelig. Okay. Hvis det gir mening. Mm. Ja, ok. Ser jeg ikke andre som har tegnet seg i denne saken. Skal vi ta opp disse to forslagene da? Da har vi ett forslag fra administrasjonen, og så har vi et tilleggsforslag til det, så da kan vi ta det i to runder. Så da går vi til startvotering, og så tar vi først da innstillingen fra administrasjonen, som er at kommunestyret tar scenarioanalysen Nordhordland-Alver til orientering. Alver kommune skal nytte scenarioanalysen som et kunnskapsgrunnlag for planprosesser, strategier og aktuelle utviklingsprosesser i årene fremover. Og de som da ønsker å stemme for det, de klikker på den grønne knappen, og de som stemmer imot klikker på den røde. Og da ser jeg at du også får stemt, Liv. Det var kjekt å se. Da er det enstemmig vedtatt. Og da har vi tilleggsforslaget. Jeg vet ikke om jeg trenger å lese det opp igjen i sin fulle lengde nå, er det ønske om det? Nei, da går vi til votering på det. Og de som støtter tilleggsforslaget bruker den grønne knappen, og de som ønsker å stemme imot det bruker den røde. Og da er det også enstemmig vedtatt. Og da er vi kommet til veis ende på sakslista. Så da vil jeg si takk for et godt møte, innholdsrikt, mange forskjellige tema. Og så møtes vi igjen om en veke, tidlig på morgenen, og skal drøfte samfunnsplan. Det blir spennende. Takk for i dag.